Da har jeg fått besøk av en ungdomsskolelærer fra Fredrikstad, og du kan presentere deg selv. Ja, jeg heter Karianne Bjørne Karlsen, og jeg jobber på Grestvik ungdomsskole, og har gjort det siden jeg var ferdig utdannet her på Remmen i 2008. Så du har en del, du har 10 år på ryggen som ungdomsskolelærer, blant annet i matematikk. Matematikk og naturfag, og så har jeg også matematikkfordypning og litt valgfag. Kan du fortelle oss litt om din digitale praksis i matematikkundervisningen? Ja, det har jo vært en stor endring nå, for i år så er det første året som Fredrikstad kommune har én datamaskin til hver elev. Så det har jo vært veldig spennende. Det er jo plutselig så har man helt andre muligheter enn hva man hadde før. I matematikken der er vi jo pålagt å ha en god del digitale ferdigheter inne, blant annet med bruk av regneark og GeoGebra. Og det gjør vi jo selvfølgelig, og så har det åpnet for også andre muligheter nå da, som vi har de her 1-til-1-maskinene. Hvordan føler du praksisen din har blitt forandret nå alle elever har fått en digital dings kontra tidligere? Hva har forandret seg i undervisningen din? Det blir jo mer, kan bli mer spontant. Vi får mer, det er lettere å få god opplæring i de mulige programmene. Tidligere måtte vi booke et datarom eller løpe etter en PC-tralle. Sånn er det jo ikke lenger. Nå kan vi ta opp og vi kan jobbe der vi slapp forrige time for eksempel. Lettere med dokumentasjon. Føler at jeg har mer oversikt. Hvilke verktøy bruker du til å organisere undervisningen din? Jeg bruker mye OneNote. Bruker klasseromsnotatblokk for OneNote. Hvor elevene har, vi samler alt vi jobber med der. Alt jeg skriver på tavla kommer jo inn i den OneNoten, blant annet. Sånn at hvis det er elever som ikke er på skolen den dagen, så kan de jo gå hjem og se hva vi jobber med. Eller hvis man tenker at hva var det egentlig vi drev med? Jo, da går jeg inn og ser hva ligger der. Der har vi også mye egenvurdering, at elevene har elevmedvirkning og bidrar inn i OneNoten sin selv. Så du sender ut egenvurderingsark på en måte, digitalt til de i OneNote, som de besvarer før de kommer til undervisning eller i undervisning? Ja, eller det kan være, vi har også brukt en del omvendt undervisning fordi at det er noe mye enklere når faktisk alle elevene har den dingsen her. Så kan man da se film hjemme før man kommer til undervisning. Og da ber jeg dem ofte svare på noen spørsmål før de kommer til timen. Hvordan bruker du den feedbacken du får fra elevene til å forberede undervisningstimen? Nei, jeg tenker at det er veldig, veldig nyttig. Fordi at hvis det er halvparten av elevene som sier at dette her var vanskelig, det her får jeg ikke til, så er det enten, eller da har jeg gjort en for dårlig jobb, da må jeg gå inn og gjøre dette her på nytt. Da må jeg sørge for at jeg har med alle. Og det er mye lettere nå hvor jeg har den digitale oversikten, i stedet for at man kanskje må rekke opp hånda i undervisningen og si at det her synes jeg var vanskelig. Du føler på en måte at du har kartlagt kunnskapen til elevene dine bedre? Mye bedre, og jeg får mye mer tilbakemeldinger underveis. Er dette obligatorisk for elevene å lage egenvurderinger før undervisningen? Nei, og det er jo ikke hver time vi har egenvurdering til, men vi har egenvurdering i forkant av kanskje etter en vurderings, eller formell vurderingssituasjon. Og så har man kanskje litt underveis da når det er de her, hvis man har omvendt undervisning, så vil jeg vil jo gjerne forsikre meg at de har sett det de faktisk skal se. Nå er det jo ikke alle lærere som har brukt OneNote klassenotatblokk ennå, og kanskje mange matematikklærere som ikke har vært borte i det. Kan du fortelle litt om hvordan du bruker OneNote i matematikkundervisningen av det? Litt ulike praksiser? Ja, nå er jo OneNote, hva skal jeg si, jeg synes det er veldig fint fordi at jeg kan samle alt der. Jeg samler alt som elevene har tilgang til, det ligger jo der. Jeg bruker det som litt sånn lærebibliotek for meg selv, at jeg samler mine ressurser når jeg planlegger. Så legger jeg alt inn på mine sider, sånn at jeg har oversikt over hva er det egentlig vi driver med nå. Mine sider, det er et sånt område et som område du som ser, som jeg ikke ser, elevene som ser. Eleven ikke ser. Ja. Så har jeg et innholdsbibliotek hvor jeg har fulle rettigheter, elevene kun har leserettigheter. Så alt jeg legger der blir liggende. Men der kan elevene godt kopiere ting inn på sine egne områder. Det blir det digitale pensummet. Ja. Bruker dere mindre bøker i undervisningen nå enn tidligere? Egentlig ikke, og det er jo synd, men det er jo på grunn av kostnader her, fordi at hvis vi da, en lærebok koster så og så mye, og en lisens på ett år er omtrent samme prisen, og en lærebok bruker vi jo mer enn det ene året. Så når vi har en lærebok, så bruker vi kanskje den i 3 eller 4 år før den må ut, da har den gjort nytta seg. Mens lisensen forsvinner når skoleåret er over.
Så dessverre så er da lisensene såpass mye dyrere enn bøkene, så foreløpig så har vi fortsatt en god del lærebøker. Jobber elevene i kladdeboka i matematikk, eller jobber de i regnearklignende ark i OneNote? Begge deler. Gjør veldig mye forskjellig. Og det kommer jo veldig, og det spørs jo hvilket emne vi jobber med. For noen emner i matematikk så tenker jeg fortsatt at det er mest fornuftig å bruke penn og papir. Og andre ganger så er det greit å bruke det digitale. Og så er det litt opp til eleven. Hva synes eleven selv er best? Så du lar eleven individtilpasse i forhold til egen læringsstil? Ja, og har en elevmedvirkning på det. Ja. Så en elev kan levere digitalt, og en annen kan få levere til deg på ark. Kan det. Da har du fått prøvd dette en stund. Hva tenker du? Har du lyst til å gå tilbake til gammel praksis, eller har du lyst til å fortsette med den praksisen du har nå? Jeg kommer jo til å fortsette det sånn jeg gjør det nå. Det er veldig fint, veldig praktisk. Jeg føler at jeg har god oversikt, og jeg har da alt på ett sted. Eleven har alt på ett sted. Ja, veldig fint. Du har jo en god digital praksis og høres ut som en digital innovatør. Gjelder dette her bare deg på skolen din eller hele kollegiet ditt? Det er ikke bare meg, men det er heller ikke hele kollegiet. Og jeg tror vi må gå, og det her med å, man må gjøre det her litt til sitt eget. Og jeg har drevet med det her i det femte skoleåret jeg driver med OneNote og den her metoden å gjøre det på. Men det er allikevel, hvert år så starter jeg litt på nytt, fordi at det er, jeg finner ut selv at det her var kanskje ikke den beste måten å gjøre det på. Så jeg jo utvikler meg underveis og ser jo at jeg kanskje må tenke på en annen måte, og det å bruke OneNote krever at man kanskje tenker litt annerledes på struktur og organisering. Hva tenker du er medisinen for å få flere norske lærere til å få en sånn digital praksis som du har? Jeg tror man må bare kaste seg litt i det og begynne å prøve. Man kan på en måte ikke gjøre så veldig mye gærent. Og så må man kanskje ikke ta alt på en gang, men starte med litt i små doser og se hva som, få noen positive erfaringer. Dette her funket fint, det her gikk bra. Så kan man kanskje utvide litt og gå videre. Hvor viktig er hjelp av andre? Klarer man å gjøre dette på egen hånd, eller trenger man støtte? Jeg tenker man klarer, man kan kanskje ha litt starthjelp, også, men jeg føler at når man har fått litt starthjelp, så er det mye man klarer selv. Da vil jeg si tusen takk for disse gode rådene.